Hallo alle YouTube, og velkommen til Ludvig spiller Master Builders på Mindplex. Spillet går ut på å bygge ting basert på et tema som man får. Det har vi spilt tidligere også, bare at det var på Hypixel. Skal vi se. Nå får vi startet tema. Skal vi se hva vi får. Jeg håper vi får noe kult nå. En angel. Det er litt vanskelig å bygge for meg. Men da trenger jeg i hvert fall wool. Det er helt klart. Trenger ganske gul. Kanskje litt svart. Jeg vet ikke, hvit. Kanskje grå også. Men vi får starte. Vi får rett og slett starte. Det er kort til å bli en veldig dårlig engel, bare så det jeg har sagt. Jeg vet ikke helt hvordan engler ser ut engang. Så derfor gjetter jeg meg på noe. Dette er bare en slags mal på hva plass jeg bygger det. For jeg må gjøre sånn. Ikke sånn. Og så må jeg bygge innover sånn, kanskje. Nei, jeg vet egentlig ikke hva jeg gjør for noen gang. Jeg bare gjør noe. Dette er en dårlig engel, ass. Jeg lover dere, jeg klarer ikke å bygge engler. Bim, bim. Der er fronten, ikke sant? Vi gjør sånn. Kanskje white stained clay for å bygge et ansikt. Her er så dårlig. Sorry, jeg klarer ikke å bygge engler, ass. Det er jeg dårlig på. Hvis det der er ansiktet, kan bygge håret bak. Dette er så dårlig at det ikke går an. Beklager det. Perfekt engelen. Det må du kanskje ha sånn. Og så må du ha vinger, selvfølgelig. Englevinger er veldig dårlig på å bygge. Perfekt. Perfekt. Se på det greia her. Helt perf. Jeg glemte kanskje det viktigste. Her skal vi bygge sånn, vet du det, glorie. Altså sånn ring rundt. Perfekt, sier jeg bare. Vent da, vi kan prøve å bygge den i stained clay. I stedet for da ser det liksom litt mer detaljert ut, vil jeg si. Og så tar vi sånn. herregud, den var dårlig. Armene må vi... Jeg tenkte jeg egentlig ikke skulle være armer, men... Ja, vi kan gjøre sånn. Det er en zombie-engel. Vi må bruke fantasien litt, ikke sant? Det var kanskje litt lange armer, så jeg tror vi kutter den her. Prøv på det i stedet. Yes, og så må du jo selvfølgelig... Hva er det der for noe? Er det ikke at vi kan velge her? Partikler. Har vi noe lightning, cloud, white, smoke, white sparkle, kanskje? Ja, den er perfekt. Rundt engelen, for hun er skikkelig hellig og sånn. Ja, vi er bare sånn. Perfekt, vet du. My angel is a Skrillex fan. Min engel ser ut som noe dritt. Og så bare skal vi henge Jesus her, eller bare fordi at jeg er kristen. Jeg er egentlig ikke kristen, men vi får henge Jesus her. Bare sånn random, skal vi henge han på korset. Har vi head? Ja da. Fence? Eller har vi armor stands? Armor stands? Den går tydeligvis ikke å bruke, nei.
Da får vi bruke feds. Eller vi kan bare gjøre det sånn skikkelig simpelt. Lever da, det kan vi vel bruke opp, ja. Det er en arm der, en arm der. Og så kan vi bruke fence til bein, og så bare bam, der hang vi en. Beste shit never. Tror jeg. Håper jeg. Håper jeg får mange votes. Herregud, den var dårlig. Ja. Nå skal vi vote på hvem som er best. Oi, oi, oi. Den der var egentlig, ja. It's okay, sier jeg bare. Den var egentlig ganske kul, men... Oi, shit, den sprekte. Da var den ikke kul allikevel. Da er den tydeligvis en failure. Hva er dette for noe? Den var dårlig. My eyes are bleeding. Jeg vet ikke hva det der er for noen gang. What the... Lol, kick my butt. Yes, det gjorde vi. Der smolt den i lufta, og da har vi faktisk bra vinnersjanser her. Den der er ikke ferdig, så da ser jeg bare my eyes are bleeding. Men jeg ser han har begynt å bygge et eller annet der. No, what the fuck? God? No. Alle har sprengt hittil. Da, det er et godt tegn. Da kanskje vi... Den var jo egentlig ganske grei da. It's okay. Jeg tror vi voter på den, ja. Men, ja. Den var jo helt okay, vil jeg si da. Den der er med. Den var ikke bra, den der. Er det der winner? Nei. Det kan det ikke være. Ja. Meh. Og der er forsida, ja. Ok, ja. Jeg skjønte ikke det. Jeg trodde det der var forsida, ja. Så den var failure. Det er mange som har sprekt. My eyes are bleeding. Hva er dette for noe? Sier ikke at det er en engel engang, jeg får være helt ærlig. Den var dårlig. Veldig dårlig også. Nå er det veldig mange som har sprekt her. Skal vi se. Den er med. Det var faktisk ikke noe særlig bra den, eller? Da synes jeg faktisk min er best hittil, faktisk. Og det er ikke for å skryte av meg selv, men den er bare best. Sånn er det bare. Hva er det der for noe? Er det der en engel? My eyes are fucking bleeding. Hva er det der for noe? Det der ser ikke ut som en engel, det ser bare ut som en feit dame. Har ikke vinger engang, jo. Ok, det er mange her som har feilet, sier jeg. Her har vi min, jo. Best ever. Mine was bad, XD. Hvis den der springer, da blir jeg lei meg. Ja da! Aspekt ikke, i hvert fall. Yes. Hva er dette for noe? Nei, den der var ikke noe bra. Den der var faktisk veldig dårlig. Den der kan ikke gjøre noe annet enn å sprenge. What? Ok. Yes, a stick, get the guns. Åh, jeg vant! Jeg vant, folkens! Jeg vant! Hvis du vil se mer av dette, husk å trykke liker. Og så snakkes vi selvfølgelig i neste episode. Dette kan du spille på Mindplex, som sagt, så sjekk det ut. Ha det bra!